I 1976 var Egil Bakka og starvaðist á Norsk Center for Folkemusikk og Folkedans i Føroyum og gjørði kikmyndopptøkur av føroyskum dansi og særliga av føroyskum dansespølum. Og i opptøkulinun voru omframt Egil Bakka sjálvan, Morten Nolsø og Eion Andreasen, og i bæir voru magistarar i folkaminnisfrøye. Heromframt voru lærarnir Paule Nilsen, Odni Hansen og Herluf Bertelsen, og jeg hadde tidlig sti til å få gjørst hesar kikmyndopptøkunar a bruka i undervisningarhøpet. Og i døvnun 25. januar til 2. februar 1976 ferreist lie kring åttjanar og tok opp førskan dans og føresk dansespøl i tjei imsom bygdun. Slai Ring sette seg fire at hega hesar opptøkur til væra, og gjørdar 8 sendingar bortur ur hesten opptøkna. Og i første sendingsne var greit fra om tilgångna av talgilda opptøknar, prata var vi Paula, Odna, Eion og Egil om hvordan det var fram ta opptøknar var gjørdar i 1976. Heromframt forskunnuar fragreingar om dansespøl fra Egile, Eione og Andreo oppi Elka, og jeg har skriva doktorariker om evne i 2006. Og i hinn og tjei sendingnon opptøkur ur kvarjon av de tjei støvnun, her tidsi var opp, og prata vi folk, og jeg har vært virsten og i dansi omkvarvnun her. Og i undanfarne sendingnon så vi opptøkur ur Havn, heiman av Sante og ur Klaksvøk. Og i hese sendingsne færa vi da suttje opptøkur ur Sumpa. Og i de kommande sendingnon færa vi da suttje opptøkur fra Göteborg, av Velbastad og ur Nølse. Og i samrøvo vi Egil Bakka, Paula Nilsen og Odna Hansen i 1976 sier Albert Djurus, eisne nevntur Albert og Høggeil fra, hvordan eldre folk finner liv og hjerter troi av dansespølnen i Sumpa og i samband med dansefer til Danmarskar i 1922. Albert var fødder i 1912 og var alt sitt liv sera virken og i danseomkvarvnen i Sumpa. Dessa sætten tøyen hefur det vært brukt bandadansere og gamla tjeta og sandjadansere. Fra 1900 og skjejetiv i utdetning til nevdegnende. Og da var det i Sumpega for nyra dansen, i Københavna dansen. Da ble det øver i tvarvetrar, i 60 og nekka og skjejetiv. Da hørte flere spiller veri. Men det var det som færre grønbøkene, at det var det som nylagt av noe spillene. Det var som jeg sier, at det var onker eldre. Jeg visste mamma min, hun dotte jo. Betty og Marlene Gamlest og det dotte i spillene. Det danset der som unger. Og så kunne det alltid si fra hvordan man spilte disse spillene. Og det danset jeg 26, jeg var nok unger da. Men jeg slapp inn hitjetten. Helst da jeg båten var til utrådere, så var mest kone folk ville trene eisene. Så slapp inn kvøger så, hjelpte til å kvøger som var ut. Jeg hjelpte til ved kone folk. Det nok var folk som atleiser i 26, de får ikke. Nei, først kom spanska sjugaganka. Og så atten jo om hest i ettene taget, der redde han bort. Det var noe som begav vi. Det ble så sjokk for bygdene at det var noe slås på trurat. Så det ble andre folk som følte? Ikke reilig en andre folk, men det måtte få folk at reatser i ørebygden. Her hadde folk av Velbastad og Tvørør og Fråpa. Her måtte være en 400-800 folk etter utseende og utløttemann. Ellers danset det bandadans. Det ble helt nok så langt jo lykke. Jeg er langt oppe i Jøen, oppe i Tretun. Sandjadansen og gamla tjeta. Det ble nyløgt. Bandadansen kvøk Mallebro. Mallebro ledingefar. Hva brukte reisen ta i 26? Ja, det brukte det samme eisen.
Upptøknar av bandadanse og i Sumpa bæra helt vel sammen vi upptøknar og vi videre se av bandadanse bægi i Havn og i Klaksvøk. Einaste essunde måneder at sumpingarna byrja 8 nå og færa så inn under bondene og at her snæra seg hinveien tar der litta bondene opp og færa dommater. Og i samrøvne og i 76 greier Albert tog fra at fyrr framgångden i bandadansen stekka og i ørenden, og så byrjar framgångden atter og i Nylanen. Og minner henda fragreiing bægi fragreiing V.O. Hammersheims og i ferisk antologi, og bandadansen Heimanna Sante. Albert sier nemlig såleis. Hvert det har vært brukt fyrr, det vet jeg heller ikke. Til når det går bandadans, at plassene var små, og ikke dansa jo det stod still vi ørnen. Det vil si at det har vært langt stev som de har brukt, at det kunne ganga til rundt vi stev i ørnen, vi i Nyland. Ta gist den så langt som Nyland, og så tar jeg ørnen bit, så stod det vi lei. Og stod vi steg og dansa i. Altså ta gist det ikke til rundt. Da stod vi på i ørnen. Vi banden oppi. Kan være det være av plastråd, eller at det være den primitive, den eldste danseren kan være. Men nu det inte runt alla tøyina, stund. Alla tøyina som han dansa. Nej, det Sumpa stod det still. Vi tar over i Sumpa, og vi tja Eli Poulsen, og finner fragreiing mengt og kvært vi vujande føreskon danse, og særlig vi vujande danse i Sumpa. Eli var sjálfur vi av oppdøgenen i 1976. Jeg føtter og oppvaksen i Vugabridge. Føtter 23 til 22. desember, og her vokste jeg opp mine badnår, inntil for skola gammal, så det var ikke skole ved Vugabridge, så jeg får til voksa gang skola, mamma min bo i Vai, annars vokste jeg opp kjapan og ommen nere i Vugabridge. Hun var kvøa og så, det kom faktisk, kan man godt si, inn i målmjölkene. Appen kvea nok så nok, under tøtting kan kunne stande og spinna, så kvea nok, det kunne være viser i lesene bort til kveien. Men så kom jeg gang skole her var jeg, ja. Og her var en lærer som heter Jakob Berg. Han høtte jo åker i sank. Han kjørte nok så fett bort til jorda få brukt kveier, sanktøymen. Ta skriva jag minst han läser upp och skriva bresteskvei och kvau. Och så blev man nästan de här tillkommen. Ta för ska dansa vi först och så står upp för logen i Vai. Men här kom man ganska utanför i lusta i men så tar ju man var färdig om konfirmeringshalter så slapp man in. Men jag hade inte man värna gasell då bjoj. För man var blivit mer tillkommen. Måste man bo i Sumpa och ta ut i hantel här och Ola flytti och med dem inte alltid väl här så jag kommer att vara nog snart till timmen. Och här fann jag 28 gammalt där som var i oföra gå kvar. Time kom man att hålla samma vid. Och i bättre halvåren att var man kan säga nästan kurs sonnekvöld så var danser och det var föreska danser och så var onkel som tog ju en harmonike och det var det. Och så långt man kvejer sina mittlen. Och man hej reisen utan att det var beinleis sagt så hej onkel som var gammalt där till fragta komma och i dans såna kultus där var eller högteskult vi är en nutchen kvejer till avois. Och det skiftet i mittlen, alltså. Till dömes Gunnar Millegari och Hartjen, Jens Tjajakobi som går upp dit och var i näko i samma alter, så Jan under Hamri, alla oföra gå och kvar skipar. Det var i här via isne, men så jag tar äldre, det var så. Albert och Jens Martini, Jens Baldiorus. Det var nog mest högtidskult till Abritlo. Det var nog så fastere på broavvis, det var Ola Christian Dam, Ola Christian Bytlis. Her var det flere, tror jeg brød, det er alle øl og pape der, og han myntelig har gått mål. Og godt kvele.
Ta var stort til å høre at jeg lustet timen og så rønte man at lære seg viser og annet som det er takk våg. Det var så løs vi tar begynt. Og i 1922 ta var sumpigar i Danmark og dansa i. Og det var folk norran etter reisene som var vi. Det var ivinka samt om det skulle færa. Tog jeg at det året hentet han stora vannlukkan. Og det var vel lukka vi at jeg blev slig av affæra. Det var jo en sorgarleika for bygdena. Men jeg vet så ble det færa i korten i vån. Det var så dansefella her, men at han at det var det nok ikke beinleis nega dansefella. Men så i 1936, det var en årelensk dansestevna i Odense. Det var som Bjørn dansefella bjåa vi, og hva sier det var så, om man så må sier, dansefella i Enterstånda. Jeg har alltid vært noen fjørete som var nere og dansa i tånd. Disse dansespølene som åker vanlige var brukt i her, lærte jeg ta og få ut ned til Odense å dansa. Jeg kjente litt jo ikke til det fra man undan, og jeg slett ikke dansa det, for jeg nok få det ned her. Og her brukte jeg disse dansespølene, gamle kjøtt og samtidig dansen, og bandadans. Dette er ganske spøl som brukt særlig i samband med framsynninger av utenlandsferien. Ja, helst det, ja. Men altså, man har dansat i her reisen, og det skulle til også året. Det var man. Vi er fast for at det får til, eller? Ja, det var så til vandadansen, det var Malbro. Og samtidig dansen, det var ribbålsvisa.
Og i Havn og i Klaksvik hørte vi at føres stev var brukt til öll dansespølene, men heima Sande så vi at de bare jinko utan til bandadans og sandøyerdans. Og i Sumpa så gjør vi at føres stev var brukt til bandadansen, men ikke til sandøyerdansen. Og i Sunne Richer nevner Andrea oppi Elka at Norranfjørs var sandøyerdanser fyrr, ofta nevnt at dansa ribbolt. Helst tog danska visan ribbolt en grevesønn alltid var brukt. Hetta tidjest pura borsterdåtte nu, tog det best i Sumpa at det sin skikker kjentur i det. Hvor danseren var nevntur sandøyerdanser, vidar vi det ikke, men kanskje tog han kom ur sandøytene, etla nekk bruktur her. Greit tog at dette hever nekk åra bætje, tog i frontatåtte fra fyrst og i 1800-tallet nevner Nelsøyerpott sandøyerdansen. Eisene og i gamle kjedon brukar sumbinganer gengestev, altså vi så heima av Sande. Men visan og vi brukt, vi ikke brukt ærastane. Hetta sier Albert. Det gamle kjedon, det ble kvar kærlighet med det frimot. Tog tar kvar i et annet ørend, og det domte han ikke affæra ligger og kvar til. Minst det kvar i til ditt om det fantaslir, det skal du ha for det narret mig. Hautu du ikke av narret mig, så vi skulle du få en mann av mig, ditt om det fantaslir. Ja, jeg har næga sånn, nå er jeg ikke helt klar. Ditt om dyre fantaslira, det skal du have for du narret mig, hautu du ikke av narret mig, så vi skulle du få en mann av mig, ditt om dyre fantaslira. Jeg ikke klar i nåta, men han var næga sånn. Og det til som ikke langt siden, og jeg var smadrongt da. Og hadde jeg vært kvøy i Ærasnært, han hørte han Leon seg, det var kvøy av Midgenes ja der. Så han ble hatt øre til kvøy, og han ble rått, dansen ble rått etter tog. Men her brukte det til gamle kitt. Men hvordan han dansen over i Midgenes til at han her, det han vet jeg ikke. Altså, det var en særlig danser som jeg forstand. Så her brukte jeg bare gamle kjett etter ørend, men det var ikke fredsvett og helst konefolsen, ja, så ville de ha eldre kvøt i kærlighet med et fritt mål. Og det var en visa som de fleste konefolsen dotte i fosterværet etter. Det var brukt ta, kanskje noe være mer populært ta enn de visa, ellers var det noe områd. So
Og i 76 ferðast lie kring Odjanar og tók upp i 6 som bygdun og på einans 90 dagar. Hetta må sigast að vera satt bragt, særliga ta hugsa ver hvordan tvørligt det var at jeg oppta av døven, hvordan vanlig samferdslevirskiftene voru i muntlig det, og at dette var av havetre. Teir og vi vorum kunne se fra nekvånstøven til dømes til det voru i sumpa. Det var nærmest ildvever til forhold til sumpi her. No, ja. Og jeg var et sintur betonsjelger vi at køyra vi folk. Jeg hei en stauran landråvare. Og det var kævi og det var holdt og det var dyre førninger, men vi kom veien fram. Ja. Og det battna i vekkre, men det la kæve, og vi byrja i tog nutja bygdarhusen, eller hva det nå er i Sumpa, som det er bygd. Men Sumpingarna var ikke nøkter vi jau her. Så at her vil de nye natter i det gamle dansespøyene som det er overleg i bygdene. Ja. Men neien var det annet, det var så løytil at det var nesten ikke gjørligt at filma. Ja. Så fann onker en prosenting, og vi gjør det et eller annet som man kunne henge og uttorene og neka ut fra husen. For jeg få mulighet for at få sin bra avstand til dansen. Det lille gamle dansehuset på Sumba, det var så lite at jeg måtte stå utenfor. Jeg kunne ikke stå inne i huset og filme, jeg måtte ta med meg kamera, så måtte jeg filme inn gjennom døra. Så jeg hadde en presenning over meg, og så blåste det litt med litt snø og sånn, så jeg måtte ha den presenningen for å beskytte kamera. Og så oppdaget jeg at presenningen slo på ryggen min, ganske regelmessig, og så merket jeg at den slo i takt med dansen. Så det viste seg at hele huset gikk i takt med dansen, og presenningen med huset slo takten til dansen. Det var veldig spesielt. Og så måtte de danserne, de måtte da krype under kamera hver gang de kom framfor kamera, sånn at jeg kunne filme inn i ringen, og ikke filme ryggene til folk. Så mye. Det var det at vi hadde hatt filmkamera vår stående et sted der det var kaldt over natta, sånn at batteriet hadde blitt utladet, altså det var lite igjen på batteriet, men vi måtte da filme likevel, og da ble lyden uregelmessig og greide ikke å holde den riktige hurtigheten. For å få koblet lyden og dansen så måtte vi da klippe i lyden, for å få det til å bli synkronisert. Da er det spesielt noen opptak med barn da. Av gamle opptøkene høyrest tøyelige at et lite pette klippt inn i ljøsbordet for hvert ørende. Opprundabandene i fargen bortebliven, men lukketøy la Norsk Senter for Folkemusikk og Folkedans inne ved en avride av opprundaljønnen. Vi nøytømmans teltøyutgjør bær til å få ljøet å fylgjast ved kikmenten, så opptøkene av badnadanse og sumpa stekgåer nå.
Så var Albert där här alltså, ja. Albert är vid dansen. Det var ju fantastiskt alltså att ta sig vid han mannen alltså. Och så var det sån exilier man helt. Sumpingen. Man har alltid helt det där. Efter dansen under dömer för vi har brått allt sånt som man bara hört av. Men danseren var ju inte så läsnare här. Det var inte vibe. Det första jag minns då vi tog oss om sumpa. Vi fick gå back till söndagsdövra. Det minns det. Det var inte vän vid att man åt back. Ett av de speciella minnena var ju från Zumba där vi bodde hos Deinen och vi var med på gudstjänster, det var en söndag. Och så kom vi hem och så fick vi serverat svartbak, var det där? En sån stor måsefyll till middag. Det var väldigt speciellt. Ja, så säger vi, så ska du få ganska näga som du nävan över det till fyr. Han fick så stockt hans svartbak och det konan just till av enslisten. Han har haft som har betalt till allt. Det dom det nog väl. Nej, också att det kunde vara nog stort att lämna på och främland. För bläkarna fläskar sig för sådana man till helt i det då tisch. Fyr ans og i dag hever et etkjenne i sumpa verden, at rønt hever avhaldande verden at hilde ungdommen til, og hetta utan iva ein høvesårsøk til, at danseren i sumpa ikke er gingen atter i samme mån som det sast i nekvann ørengamlun dansebygdun kring landet. Stuttle der sånn hvordan de unge røyna tega vi etter den eldre i bygdene, og læra seg ikke bare ormen lenka vid sumpiarlannen, men eisne til dømes dansespølene. När är det att du kom till Sumpia? Det var i senast i Altrössen, 6 aldrig, 7 aldrig, 8 aldrig. Så arbetade jag i havnen och grar och då blev vi limer i havnar dansefälla. Och här kom man så samman vi sån, man ser umälligen och kvöjning det var Paul Eite och Martin, Sigmund Höjvik och här Kim Hennesson var en, Högne och Paul Moore var i eisen och Wenzel, Velbastad Nils och myntliga och kvar. Här slittna inte sunt danser ta det var. Det var ju i klubban. Det var danser det som jag minns där. Danser i barren i klubban. Det var kvartalskvult alltid det var, ja. Och så ena från var alltid det var varsla.
Ingebjørg kona Sigmund, hon skipa i eisen. Det var onkel andre eisen som ikke akkurat minnes navnet, ja. Så da kom henta vi etter, så kom vi kvar nok sammen vi Bjartna Vestergaard. Fra måneden Sjure Batsjansare, han var eisen i offra gå kvar. Så har vi vært onkra dansefer innan Odja og onkra i utlandet eisen. Dansen her i Sumbaten og tokomst var det alltid i dansestovene, eller var det eisen i privaten husen? Nei, jeg var bare om i dansestovene. Når man kom og gosse var det til? Og dansestoven, ja, det var det några menn som tog seg sammen, og her var Henning Thomsen som var igjen, han var jo en tusenkonstnär, han var skår danser Intjön, som var her Estra Geila flytti, skår han ut igjen og sånne plate, det honker opp i dansstående. Samståndet så var han just en bøylet, her han var skriva nunnen i Utlandheimen, målene som stående i dansstående. Så är det yngre för feriedansen. Det var bättre till. Nu är man kan säga kruja till också vara ampert och så. Jag var ju så och så på jag folk. Det var alla mina på jag säger yngre folk som började dansa först. Och taj man hörde jag dansa gick ju så för det äldre gör stil. Han nu gick dansa långt och det var yngre folk. Jag brukte det småvuxna där och frutjar. Kan ni se tvinnar du brukte det så spöl? Nej. Det brukte inte spöl, det var avlagt. Men det brukte jag här att ungdomar får fyrjedans. Ja. Och det äldre sött alltid, jag precis dansar begynt ju om 8-9 tøyna, så nytt är inte färdigdans. No. Tøy att de var van vid han begynt så brukte att han begynt så nog fyrje. Ja. Tøy lugga som ta den gamla kyrkan och stod nere i backen. Och där var stotter och joltøy och nutjar och lugga att han att januari man. Det som svart, det får inte lusa rätt. De får gärna vara danser och i Bontusen, det var inte dansstov. Nej. Men den här alltid, den gamla som är honom byggde 12 eller 12, helst 12. Då dansade Bontusen och nog blev dansade i läger, det stora Bontusen. Ja. Det som bor ute i böd, i hörkmar ofta sånt. Att här män och de folken, där ofta kom in här och lötte bara Solmabojen upp av bytan. Ja. Och så får där inne och slå ring. Det var stotter och så lästrarna var lanter att ta var och jätter av det. Och så kunde jag dansa till när hon var en klockan 12 Ta var 12 timmar för hus. Ja. Ta var det maura dans. Sådana säger mamma hon var ute i husen. Här ute. I läger nere i vattnet. Ja. Så bontan och Stoja, ringer,
Tei som dansar vi i Hjelgrimskveie Betty Poulsen, Gunnar Poulsen, Gunnar i Millegärnen, Anna Poulsen, Paul Poulsen, Merta Brynildardøtter, Tormaur Stenberg, Harda Nilsen, Daniel Jakob Nilsen, Mimmi Kierpo, Paul Johannes Poulsen, Jenny Poulsen, Fritz Poulsen, Maria Kierbäck, Froe Kierpo, Paul Poulsen, Jensa Poulsen, Hargen Johansen, Marianna Johansen, Randi Poulsen, Jörmund Stenberg, Petria Stenberg, Gunnar Poulsen, Aimi Poulsen, Johan Hendrik Johansen, Jona Johansen, Ella Johansen, Elnar Thomsen, Borglin Nilsen, Annelena West, Daniel Jakob Danielsen, Irena Poulsen, Arne Danielsen, Amanda Thomsen, Andreas Danielsen, Sonja Midtjord, Peter Midtjord, Marin Sofia Thomsen og Eli Poulsen. Onkel særlig visa som det damer særlig av alla kvöva? Ja, alltså det att hon var inte akkurat, hon var inte kvöjen här, alltså, men jag minns det att jag hade för en av visor som heter Instanten des Rito du Sverige. Eller eisne kong Albrechts visa. Hon oalmyndliga vöker. Han minns det att appen kvär. Han öliga gott lära eisne. Så jag han minns det. Har det där det ligger i svännen där ute i borgen. Nyläge. Annars är nyläge nästan som av Vågersvis, ja. Instanten där strid och det Sverige och så i Västergötland Konge Albert med sina gevär men de jaktat sig ut av landet för det där ligger Svännen ute i borgen. De sparade i kyrkor, de sparade i klostren och inte var det god till skörte. Det måtte hon gälta som ankan man som aldrig ilta gjorde för dig. Där ligger sväntan ute i borgen. Men andra världen deras här, och det sprinkar nog så vite om Sveriges skråne, ja. Här lägger jag dörren om, men det var bara vi vilja. Och var gärna för i Frankrike. Det var ute i Bretagne, i en boj som hade Rennes här ute i Bretagne. Det var väldigt intressant. Och kvar så i Bronsevallströjnen, och det var Olkarskväg, ja. Och just så ena natt i Paris. Det var nog stått och dansa i Förskan. Jag minns det ena kvällte och bodde på 2 hotellen så låg jag inte från kvar. Det var en 15 minuter gång i mitten. Här i mitten var Albert och jag och Karen Brattaberg. Jag bodde på en hotell. Så minns det ena kvällte jag för hus och han var Förskan bodde och det var gott. Så kom jag fram vid en station eller vad det var en par där. Och Albert gjorde så jag var in där. Vi da kanskje, her fyrir kekk. Her var nekka folk kynne, men også kom så inn i føreske klien, og jeg mener at okkur kvovi okkur ørende borster i ordet Kong Albrechtsvise, altså Instanten des Strid og des Sverige. Her stod nekka folk fram ved en barre. Det rutta i barren, og slå fram helt beina vi.
Men det var ikke sånne store stykker inne her, jeg vet ikke, man skal drakke glas og så. Så var jeg at det, man har forpliktelse til det. Det etter, så. Altså, men de gjør det noe kveger. Et som særlig har fattet for det, det var, eller fattet for det, for jeg har vært skvene. Alle 4 tettene. Men det her er akkurat som bare tidlig 3 har tatt opp. Men det er overmyntelig vekkert. Men ikke forgløyme. Brindlartott og Høgnatott. Høgne morskip var Brindlartott og Nissa Velpast er Høgnatott. Og allmyntelig har gått kvøy. Og der er jo bare langt over 200 rundt.
Av upptøknen fra Sjealfjers sas tydelig måner av danselandene i Sumpa og i Hinumbygdene. Sumpingar venda seg beint inn i ringen, hava støvut tydelig atterstig til høyre, og er ekvelige taktfaster, og dansa ekvelige eins, begge i ørende og nyleie. Av upptøknen fra Sjealfjers, som vi da var se i undanfarne sendingen, tidligst å være fitt av måne av danselandene ta og i det, men brøydingen til sumpingen ikke tidligst så eise. Det som du ser er upptøknen lyst til jeg danseland i det. Ja. Det har vært dansa vi samme stige, atterstige. Ja. Og det er nok bare, som man sier, bare kvinner og menn som er offer av kvøva her. Nu. Det er jo det. Så vet jeg, det er veri opp og nye tøyer. Men nei, det er så smedes ikke borster. Det er offer av kvøva her bare kvinner og menn. Og det danser vi atterstig. Det gjør det. Det kommer inn i morgenmjølkene, kan man si. Det sitter fast. Det er kanskje gjørst mer borstedur og halda fast i det. Det er jo som om at det er lettere sjoker å danse vi atterstig. Alltid. Og eisen var et annet, så høyteskult at de eldre kom i dans. Jeg vil ikke si at man ble eksamineret, det ble man nok ikke, men først var kvøv et eller annet, og det gikk kampelig godt. Så møtte du eldre folk kjøttet og atter, så fikk du antall rysel og ros. Og eisen vi danselene, at du har gått til dansestig, og det året fettler rundt og foten. Det er eldre gikk nok som høyt på i til at jeg sier det fra antall, du ber til vel et og då till att få dansen att ganga. Lesa vid i eldre kjelton, så sast detta særliga stige i Sumpa ikke lust. Her etter måte sutja vid at Svapo i 1602 nevner at særlig frabrykte av føreska dansen, og i særlig var brukt i Sore og nevnes Trotjing. Eisne Hammersheim lyser i ferisk antologi og i 1891 Trotjingarsteve neft, og sier at det er nærum Borsterdotte Norranfjørs, men at han i Sore ofte har opplevd dette frabrykte, særlig i Sixto bygden i Sore. Hjalmar Thoren skriver eisne om Trotjingarsteve i folkesangen på feriene fra 1908, og sier at han har opplevd dette særlige sleie av danse i Sumpa og i Åndarfyre. Han sier at i ørenden standa det nærum i sted, og såleis kunne de gjøre innehalt noen ans, medan de flyttet seg sera kjøtt frametter i dansen i Nylanen. Hesen måte er dansa, sier Janus Kjassørene og i oppdøgnen fra Sjealfjers, eisne er være vanligan og i Estanbygden og i Sandødne. Og i sendingsene vi danser av Velpastem, færa vi å sutja hetta særlige danseleie. Og i Sumpa tidsigst hetta tog pura borsterdotte, begge i det, anså og i Sjealfjers. Om hetta sier Albert. Det var stor forskjell på alla tøyene. Alla sånn kvent det var fra at jeg om det var frop eller det var velpastet tøy. Det er nok vi tar ble brukt. Det var et av for tøytastig. Det ble bare lykket som en slags skøve av føttene til gulven. Til vanlig dans? Ja, det ble tøytastig brukt. Men der kunne dansa vi ørestev vi ørenen. Ja. Men det var så nylig begynte, så gikk jeg dansa skulle kjøtt rundt. Og brukte det ikke myndelig sted? Nei, ikke som her som man nu brukar. Nei. Det ble brukt tøytar, og det var vi stivet heila. Og det stedet kom vi brukt av skipene kom. Det ble ferast bygter vi, skipene nødt inn for veir ofta, Deisigland. Og til sånn det er nekka nøytter, så det er alltid tidsi vitt. Og det var det sier reisen. At det stedet ble kom sompjara. Og det ble så vi brukt for at skipene kom lykka til i 60.
Ta måtte där äldste som i bygden komma fram maten. För jag lärde det gamla steg som över brukt i bygden. Jag så nog var det färg av laj. Så nog var det färg av laj. Och det var det äldste var här mittel var Palagatti och Kvutsabont. Det var Kvutsabont var helt gammal med honom. Och han var så trots så till att lära det gamla stegatten som över brukt i bygden. Och armen. Jag minns gamla ståbonten och Jonna Lia, det var gamla män. Det var också kvult att dansa häst. Tuttarsteget, det var också, jag vet inte akkurat kvän det stämmer fra, men det gånger man kjort för sig. Det vill säga att det steget som tar omtal under tråkigt. Och det steget som tar inte fram här så nyligen, det steget där för tuttarsteget som åker av Jesu. Det får vi fast att fri att rinker skulle flytas. Det visste att stå still eller tog inte så kom det nästan inte samma steg. Det blev verande men så gick det som ett kjoltrum. För att då kom jag ett annat plats att stanna till nästa öre. Det var så jag sen jag tar omtalade att det inte gruvla kjort för sig där. Nyläge. Att det stiver. Det var brukt allt vi här. Det var brukt och det var det där vi inte att vi 60. Det var alltid brukt som patsti. Det var något nylagt att den. Eller avlagt att den så gärna heter ju till ta var det också så ungefär och här så var ju centrum äldre det var det 12. Ja. Så jag var någon gång. Och vill så inte lägga det att jag när jag man alltid är bara sett han äldre. Man vill så ringa ju isen jag visste att det kommer att dansa som mycket är man kunde dansa Lukas gott som där. Och det vill säga att man hur inte vill jag bit vi är ner tuttat. Nej. För det inte skulle tråkigt bortratt. Nej, jag vill inte vilja visste om det, jag vill inte vara vitlet i. Det stiger som det stiger, ja, man står, det är inte så bra. Det är nästan det samma, man står ju trin in och ringe. Ja. Och det är det som brukt för norra. Ja. Det vill säga att det är nästan det samma, hit bara vill stiga, att det stiger bara nyer. Ja. Man bjöd inte att stuja att det stiger förlagt att det hindrar. Alltså högra bein. Ja, högra bein, inte för något tillbaka rätt. Nej, akkurat. Det var det mest stiger bara nyer, man kan inte för stuja där så långt att det stiger. Som studerar det bara inneringen till tack vad det brukar nästan. Studerar inneringen. Jag sa Johan Persson dansar i reisen. Han läser gott dansa med somkan. Han var reisvalter. Ja. Men han steg så bär inneringen. Så hinner dansa mer väntar sig inneringen, men han dansar mer väntar sig att han och mannen som undanför. Och visst det var dansrinker som gick ner. Alltså nu var det en rinker på roten. Så kväll han inte meint om de ansikterna folk. Så kväll han lugga som ut efter. För bo hin mannen. Ta brott man var så ner till läsel mest så en flärfenare. Han gjort det av höflighet eller det var skickligt till teachevej. Han är så grövliga kraftman så hon tydligast har varit mest bäst i år. Vad sa du kvar i till Brytlo? Ja, det första vi har sett om det brugarvisarna. Den danska. Ja, alltid den danska. I Sorreale. Ja. Och som avdadronker, jag måtte vara inne i 8-9 år. Där mamma som hon giftust. Det var något stort bryllup, det var dansare i dansstånd. Ta kvar där Susanna vise första att han var. Och akkurat hur jag rätt så fyllt det kom ut, det minns det inte. Men så var det kong Hans, Strandjusvisa. Då var det Fronnega Värsveit, i Danemen. Och det första kunde vara Josvansvisa. Ständer i antologien i alltid. Om beginnervisningar, nu var det tog inte att komma dem och i. Om Josvain i Lunka och Olof Moj, hur det fram till sin vilja. Och det är mer av sonden sagt att Sveiner över ost vid jomfrutna lagt. Det är så vant att skilja. Alltid det enda är vi, men alltid det var ju jag så rätt jag vill. Da pratar vi om dans og i sumpa, så har folk ofta av året den stora hejur som sumpingar finkom, da det blev innstidleier til Europaprusen og vunnuan. Om hetta greier Eli fra. Gösta Berg. Han var nok folkaløysfrøyngreisen, ja. Og Morten også i samband med han. Det var jo flere som var innstidleier til den her prusen. Det het Stiftung FVS, alltid, hvis jeg minnes rett. Det var en filantroper som het Alfred Töpfer, som stående sånne grunn eller så. Ja. Det ble tås om det her i dansefällan. Man gjør det så av at bjøvesen her, Gösta Berg, hier til at suttja hva du fører skal danse ved her alene. Ja. Og han leiet det så fyrir, så jeg nevnte det jo. Så la spille det vidt ikke.
Och så kom man åter här och det blev handavresten i Europaprisen i Havn. En medalj eller vad man kan ropa det. Och så vet jag några D-markareisen, jag minns inte det här. Samstundes blev dansefälla i Bjåa till Tysklands. Och där får så folk igen. Jag var inte hemma. Alla sådana danseferier, det gör att det blir ett gott sammanhang. Och det är ju en upplevelse för jag för. Ja. Och så hellre det stände till vid förska dansen i Sumpa och i Förjun i det. Vi har aldrig bestämt att här ständer han blir väl till. Som vi säger, så det är ju upp och nyer. Alltså. Nu kommer det att syna jag Sjukans med Gränviasjung. Hon spilte spel i någon före. Men det tycker vi inte för ska dansa för att det är gymt. Det är nog ung folk här som tar efter och är ju oförade på att köa och dansa. Kvinnor och män, det är hundjemånga. Det är ju inte bankar för. Og i hese sendingsne har vi torst om dans i Sumpa og så gamlar filmsopptøker ur Sumpa. Nästa sending verður vi danse fra Göteborg.